Sommeren 1905 satte jernbanen i gang med masseutskifting på strekningen Skotterud-Magnor på Kongsvingerbanen. Om dette ble gjort for å ha et påskudd til å holde linja klar til et brudd ved et plutselig svensk overfall, vet vi i dag ikke med sikkerhet. Imidlertid fant et lyst hode på at den kunne lage en automatisk sikring i skinnegangen. Ei skinne av tre som ville føre til avsporing av et svensk troppetog. På jernbanens verksted på Kongsvinger laget snekkeren en nøyaktig kopi av ei stålskinne. Maleren malte den så den lignet skinnegangen. Treskinna ble oppbevart hos baneformannen, og hver kveld etter siste ordinære tog ble den båret ned til linja og lagt inn i ytterstrengen i en kurve som runder et berg i Gaustasjøen. Før første tog neste morgen ble den fjernet igjen, og den ekte skinna lagt på plass. 2 uker etter folkeavstemningen ble 70 000 svenske soldater kalt inn til repetisjonsøvelse ved norskegrensa. Samtidig startet forhandlingene om unionsoppløsningen i Karlstad. 2 uker deretter ga den norske forsvarsminister ordre om delvis mobilisering på norsk side. Soldatene ble sendt mot de norske grenseovergangene, og spenningen var intens. På Prestebakke stasjon, 10 km fra grensestasjonen Kornsjø i Østfold, holdt mange av de norske offiserene til. På Roverud stasjon, like nord for Kongsvinger, holdt Østerdalens landstormbataljon 3. kompani til. Og på Kongsvinger stasjon ventet soldater iført full uniform og utrustning. Resultatet av sabotasjen kunne lett blitt dette, og da hadde kanskje ikke forhandlingene endt fredelig likevel. Heldigvis kom aldri troppetoget, og skinna endte sine dager like helt på museet. 23. september ble forhandlingene avsluttet med enighet om oppløsning av unionen, og kong Oskar 2. Frasa seg den norske kongekronen en måned senere. 18. november valgte Stortinget den danske prins Carl til norsk konge, og den nye kongefamilien ankom landet ei uke etter. Deres første sommer i Norge ble brukt til kroningsferd til Nidarosdomen.